Vi ska liksom leda dig lite genom dagen. Är det Lea som är... Det var kjempegøy. Vi var altså, i Bergen i Oslo, vi var overalt. Det var veldig gøy. Da lærte vi masse, masse flinke folk som var med, blant annet altså, lydtekniker til Alan Walker og sånn. Det var masse. Jeg visste at det var noen som hadde stemte. Both of our favorite parts, each word is eating at my heart. A lot of you ain't got a boo, trying to move on. Ella, tell them what's the first thing they gotta do. Så Julie Bergan på scenen, det helt sjukt, men det dritfint, veldig gøy. Det vår generasjons Julie Bergan, eller? I've been losing sight of what's right, the path is blurred, a straight line. I wish that I'd seen how it